ikke veldig mange jenter fra start I årets Heads Up NM, Elisabeth. Du var en av de få som deltatt, men det betyr jo ikke at du ikke herjer på bordet akkurat nå. Nei, det har gått veldig, veldig, veldig bra. veldig fornøyd. Hvordan vil du oppsummere duellen du akkurat hadde? Lang. lang, og jeg følte jeg hadde grei kontroll, men det kan snu, ja, det snur så fort da. Det noen nøkkelpotter som du sitter igjen med som du følte var med å snu dette? Det var veldig, veldig mange små potter. Jeg tror det var det. Det var ikke så veldig mange store, egentlig. Det var vel en dag der jeg går litt med S-kongen, og siden da tror jeg han var litt lei. men da synte jeg for meg 4-6 da. Hadde den stått, så kanskje det vært over litt tidligere, men utover det. Det var mange, mange små potter, i hvert fall, og mye av det gikk riktig vei. Men det ikke det litt godt for selvtilliten også? Du spiller de der småpottene som får deg litt inn I rytme, og du føler at du trenger ikke all-in-situasjonene for å ta initiativet heller? Nei, jeg ville egentlig holde pottene små, I hvert fall på slutten, når, hvis jeg høyner og han går all-in, så har jeg ikke lyst til å doble han med noe lett, og vil heller holde pottene lave og fortsette å grinde da. Så planen gikk bra det, den gangen. Gratulerer med seieren, lykke til I neste runde. Og så ser vi også at bak her så det jo fortsatt spill på noen bord. De skal gjøre seg ferdig før vi kan eventuelt få et nytt TV-bord inn her. Vi vet heller ikke helt hvem motstanderen til Elisabeth blir, så der det også spill. Hvis vi ser ned hit så ser vi fortsatt en Espen Ullen Jørstad som forsøker å komme seg videre. Der begynner det å bli litt trangere, for de spiller jo nå for øyeblikket da 300-600 fortsatt, som de gjorde da Elisabeth røyk. Men akkurat nå... Så skal vi avgjøre her før vi får klart hvem som klare til å være de siste 16 deltakerne I dette Heads Up-NM.